Den er besinkt også. Ja, ikke helt. Kanskje jeg skulle haft apparatet? Mm. Nei, nå vil jeg ikke mer. Nei, nå var det nok. Mm. Nå var det nok. Nå smiler da. Hei. Nei, vil ikke. Hei. Det var en kjent stemme, vet du. Skal du prate, kanskje? Det ikke sånn. Kan du prate? Få en sule på, kanskje du kommer. Titt. Vil ikke. Nei, vil ikke. Vil ikke. Vil ikke. Nei. Aller verden. Den blir stiv. Opp. Opp og stå. Ja, nå. Opp og stå. Kjenn på YouTube da, Erik Vær. Hva faen? Åh. Oh. Oi. Nei. Uffa. Uffa, uffa. Hatt i toppa. Hatt i toppa. Ja, hatt i toppa. Kjenn. Mm, det var godt. Nå får jeg litt av det, sikkert. Oi. Nå ble det noe lys på. Har du hørt det lys på? Du kan det nå. Kan det, hva? Ja, men det er bare stoppet. Ja, det er jo bare... Du kan bare stoppe.